Du hører nå en podcast fra NRK P3. NRK.no/podcast. Radioresepsjonen på P3. Bjarte Pertjøsen sitter på plass. Ja, hei til deg. Tore Sagen sitter på plass. Ja, hei til deg. Steinar Sagen sitter på plass. Ja, hei til deg. Hvorfor kommer det ikke noen radioresepsjon jingle, lurer du sikkert på der ute? Hvorfor kommer det ikke aktuell popmusikk? Hvorfor kommer det ikke Save the World med Swedish House Mafia, lurer dere sikkert på? Jo, det er fordi det er noe gærent med datan. Gærent med datan. Gærent med datan. Gærent med datan. Nei, jeg kan fortelle hva det er som er gærent med datan. Hva er som er gærent med datan, Tore? Cirka klokka 10:53, mm. Så tenkte jeg skulle ta og starte dataen på nytt, for det gikk litt sakte. Ja. Og den er svenske fortsatt metoden. Ikke klar. Altså, så treg er den datamaskinen. Ja. Men så gikk det nesten en gang her. Ja, ja. Men det var aktiverer datamaskininnstillinger og så videre. Og så begynte på nytt igjen. Begynte på nytt igjen, ja. Og du var ute og skrudda dataen ut i datarommet her, og det ene med det andre, men den vil altså ikke starte. Men nå virker det ganske bra å laste inn personlige innstillinger og så videre. Ja. Har du noen personlige innstillinger du vil anbefale andre? Ja, det er ha default skjermbakgrunn. Mm. Ikke legge på et morsomt nakenbilde eller sånt. Du ser så skittent ut med en gang. Ja. Skal jeg si hva slags bilde jeg har på bakgrunnen på min default? Ja, du hadde puppe en periode. Nei, ikke nå. Det er lenge siden jeg hadde barn, bryster. Ja, sannsynligvis. Men nå har jeg faktisk et favorittbilde som gjør meg veldig glad, og det er et bilde av Stein Johan Grieg Halvorsen. Hei, Stein Johan. Og faren hans, som er veldig gammel. Han som er over 100 år. Ja, det er bursdagen hans. Det har jeg på bakgrunnen. Jeg blir alltid veldig glad når jeg ser det bildet. Ja, kjempefint bilde. Hva har du for noe, Bjarte? Jeg har bare sånn helt streit NRK-bakgrunn, sånn... Folk vet ikke hva det er for noe. Ja, hva det er for noe. Det ser ut som bakgrunn, vel, i sånn som bluescreen-bakgrunn i Dagsrevyen. Akkurat. Er det ikke det? Ja, jeg tror det er det. Ja. Ja. Kjempeinteressant, det. Nei, sånn det er samme looken som leiebilene til NRK, eller bilene til NRK har. De har også sånn type med prikker og streker. Hvordan hadde det gått hvis vi ikke hadde hatt noe musikk og måtte prate sammenhengende i to timer? Tror du hadde gått? Jeg tror ikke det hadde vært så gærent. Ja. Nei, vi skulle fått det til, ja. Jeg kan jo fortelle sånn introduksjonsvis at vi skal ha radioresepsjons postkasse i dag. Postkasse i dag. Postkasse i dag. Og det er jo en ganske kjent spalte det da. Og absolutt. Jeg tror at de aller fleste der ute vet hva det går ut på. Ja, det hvis det er noen helt kliss nye lyttere der ute, så kan vi fortelle at det er en spalte der du som hører på, tror du eller jeg, kan sende inn spørsmål til oss her i dette lille radiostudiet på Marienlyst i Oslo. Og så skal vi svare på disse spørsmålene. Eller det kan hende at vi plukker ut ditt spørsmål og svarer på det. Du kan spørre om hva du vil. Ja. Da har du fått dataen opp, Tore. Da er jeg klar. Så skal vi kjøre den kjenningsprosessen. Da starter vi sendingen på nytt. Nå har du fått litt ekstra radioresepsjon i mikro. Ja, litt sånn backstage-shit før liksom sendingen. That's right. Ok, da setter vi i gang. Akkurat nå. Hører du? På P3. Yeah! Det var de tre råe DJ-svenskene i Swedish House Mafia, nemlig Axwell, Steve Angello og Sebastian Ingrosso. Og de skulle ikke tro at de var svenske, men det er de altså. Og det er bildene jeg sjekket det på internett. De er tre relativt glattete unge svenske herremenn. Oh, Sebastian Ingrosso, det kunne jeg tenkt meg helt selv. Ja, Axwell, ass. Det er nok, de er skikkelig up and coming, og er kåret til liksom DJ på sånn DJ-lister og internasjonale DJ-lister, og skal jobbe med Will I Am på hans neste studioalbum, som heter Hashtag Willpower. Ja, det var på tide å få et hashtag-titel på en plate. Ja, mulig den har kommet allerede. Jeg har ikke helt kontroll på Will I Ams utgivelser, men det står at den skal komme ut tidlig i 2012, og vi er jo tidlig i 2012. Ja, det er riktig, ja. Nei. Å, faen meg. Ja, det begynte litt hakete for oss i dag, men det betyr ikke at resten av sendingen ikke kommer til å bli smooth, som alltid. Og Bjørn, jeg vet. Jeg vet at du har lagt litt høyere for å gjøre det til smooth. Ja. Det skal bli så smooth, dette. Ja, veldig smooth. Går det bra med deg? Det går kjempefint. Ja, jeg har ikke sett deg på en helg. Nei. Det er ganske lenge, så det er veldig kjekt å se deg igjen. Ja, hatt en Kembo-helg, men det kan komme tilbake til litt senere sendingen. Ja, absolutt. Jeg blir alltid så glad når du sier smooth, for da kommer jeg alltid til å tenke på det første nachspielet jeg var på i hele mitt liv, som var tidlig, det må være slutten, nei, begynnelsen av videregående, tror jeg det var. Ja. Første dag var jeg på nachspiel, og da hørte vi alltid på Sade med Smooth Operator. Smooth Operator! Smooth Operator!
2, 3, 4 ganger tror jeg vi spilte den sangen. Den var, som var ganske ny da, men ikke veldig ny. Nei, det var veldig spesielt at, at unge liksom, rocka ungdommer fra Holmlia hørte på Smooth Operator med, med Sade, synes jeg er rart. Men det var en slags, jeg hadde en slags klassereise på Østkanten, hvor jeg flyttet skole fra Holmlia til Nordstrand, som var på en måte et, en slags overklasse på Østkanten. Ja. Og der var det andre narspillbaner enn det var på Holmlia, der spilte man bare rock og sånn, mens Sade var veldig stor oppe på plateauet der. Yes. Sade var på en måte en dame som tok heismusikken et lite hakk videre. Ja. Var på en måte gjorde seg rik på heismusikk. Ja, ja. Men la på vokal på heismusikk. Ja, rett og slett. Ja, i stedet for strykerarrangementer, så hvorfor ikke synge? Sjekk det ut på Spotify eller Vimp. Hvis du aldri i verden har hørt om Sade før, så hørte du det først her i radioresepsjonen. Altså. En fantastisk artist. Veldig fin. Først igjen, altså. Sade ble for første gang tatt tilbake inn i varmen igjen her på radioresepsjonen. Ja, riktig. I dag så skal vi ha kassa, selvfølgelig. Kassa, selvfølgelig. Kassa, selvfølgelig. Og du, vi snakket jo litt om dette rett bak nyhetene, men du kan altså sende inn spørsmål til oss om hva som helst. Mm. Har du noen temaer eller retninger for altså har du noen temaer du har lyst til å konsentrere om i dag, Tore? Ja, alle Oscar-kjolene og sex vil jeg svare på. Ja. Oscar-kjoler og sex? Mm. Ja. Lettlaget mat, eller sånn frøfrossen mat som du kan bare kjøpe i frysen. Hva er det man lurer på det? Det står jo bakom hvordan det fungerer. Ja, men det er veldig lett å svare på også. Ja, det er, hvordan lager du det? Steker det. Ja, jeg vil godt ta litt ny teknologi og gammel teknologi. Teknologi! Apropos sånn teknologi. Teknologi med ny og gammel. Ja. Men sånn ferdig mat som kommer i pose, hvor lenge siden er det du spiste det sist? Hva mener du så sånn? Altså det er bare hele retten er inni en frossen pose. For eksempel pytt i panne. Pytt i panne fra Findus er ganske digg, hvis vi tror det var Findus. Ja. Mm. Så den er ganske all right. Er det kjøtt i posen da? Ja, det er kjøtt i posen. Det er, og det er greit å si. Sorry. Det er masse annet og godt digg i posen. Ja. Type terning, gulrøtter, poteter. Ja, som er skåret med riflete ostehøvel. Ja, det kan være. Hvor lenge siden har du spist det? Hva var det egentlig jeg spurte om? Ja, det er jo nok en måned og to siden. Det er ikke mer, nei. Du er ekspert på det. Ja. Ja, men det er jo kjempegreit når du er alene hjemme, og det er ikke noen andre som vil lage mat til deg, og så har du litt dårlig tid, og så hiver du på noe sånt. Jeg må si det er kanskje 10-15 år siden jeg spiste sånn. Men i samme sjanger så har vi jo også noe som heter ferdig frossenpizza, og hvor lenge siden vil dere si at det er siden dere har spist det? Det er en helt annen historie, gamle Ørn. Skal jeg si hvor lenge siden jeg tror jeg spiste det? Ja. Nå skal jeg være helt... Tror du? Jeg tror det er 1,2 måneder siden. Ok. Det er såpass lenge siden. Jeg gjetter 1,7 måneder siden. Siden du spiste frossenpizza? Ja, det ser du. Er det blitt flinke folk, skjønner du? Flinke folk. Det er rart som det er i tjukke med større. Har du et spørsmål til radioresepsjons postkasse, så send det til 1987 kodoresepsjon, eller rrkrøllalfe.nrk.no hvis du bruker den gamle, gode e-post. Vi begynner med Swedish House Mafia, fortsetter med The Black Keys. Dette her er Lonely Boy. Radioresepsjonen på P3. Du hørte The Black Keys med melodien Lonely Boy her i RR på P3. Og det kan jo være lett å misforstå og tro at det er en farget person som står bak bandet, altså en Black Keys. Som jeg pleide å si før, for nå har jeg sluttet litt med det. Du er en Black Keys, du. I hvert fall til de jeg kjente som var Black Keys. Black Keys, ja. Nei, jeg tror nok det er en gruppe. Ja, altså svarte nøkler, som det er det de egentlig har. Ja, det er et nøkkelknippe, da. Ja, det er ikke nødvendigvis et nøkkelknippe, bare fordi det er flere nøkler. Da må nøklene henge sammen i et system. Jeg hater sikkert mange som hører på nå som gleder seg til at vi skal forklare hva The Black Keys betyr, at det er et eget, og ja, det er en sånn slang for håret testikler, eller et eller annet sånt. Ja, men, så sitter alltid noen der ute da, som er, altså, jeg har vært et år på en språklese just da, så jeg vet jævlig godt hvordan The Black Keys er, og så skriver de det inn til oss, og så blir vi sånn, nå er vi lite dumme som ikke visste det. Ja, men det er sikkert at det er et fenomen, ja. Ja, ja, men jeg vet ikke hva det er. Nei. Lonely Boy vet jeg hva er. Ja, så trist da. Ja, det er det tristeste jeg vet. Men faktisk, da jeg var liten, så likte jeg ganske godt å være alene. Ja. Men gjorde du det, altså? Jeg må si at jeg ligger fremdeles, så jeg, og har noen timer helt for meg selv. Altså, ja, men det er forskjell på alene og ensom også. Det er to forskjellige begreper. Ja, det er sant. Det skal ganske mye til før jeg føler meg ensom. Ja. Det ble veldig, veldig personlig. Ja, jeg skal også utrolig mye til før jeg føler meg ensom. Vi kan godt snakke litt om weekenden, og da blir man litt personlig. Og kanskje, hvem har lyst til å begynne i dag? Jeg kan godt begynne, Bjørte. Jeg kan aller først begynne med å si at vi alle tre var på en liten tur
tur i storbyen Trondheim. Ja. Liten, nå er det bare understatement Colorama, ja, det var, det var, vi marte hele den byen der rød. Ja, det gjorde vi. Ja. Med, ja, med fjesene våre. Med fjesene våre. Mm. Ja, vi hadde en liten såkalt forestilling på Samfunnet i Trondheim. Ja. Studentersamskipnaden. Susnøpskjapsnidnaden. Så der hadde vi, holdt vi på og hadde postkassen live. Postkassen live, rett og slett. Ja, det var veldig, veldig gøy. Det var, og, ja. Det var, en, det var et spesielt show, fordi vi hadde ikke planlagt noe. Det eneste vi hadde planlagt var hvordan vi skulle komme inn på scenen. Og det synes jeg gikk kjempebra. Og utover det så var det publikum som stilte spørsmål, og vi svarte. Ja, til de som ikke fikk det med seg da, som ikke var der, så løp vi altså så fort vi kunne gjennom hele salen, mens rockmusikken spilte over høytaleren. Og når rockmusikken sluttet, så skrek vi så høyt vi kunne. Ja. Alle tre gjorde det på rekordrad, og til slutt gjorde vi det sammen oppe på scenen. Ja. Men det var altså en forestilling som er umulig å gi karakter, altså terningkast til. Fordi, men hva ville du gitt hvis du møtte i? Jeg ville gitt det alltid gi meg selv og oss, nemlig terningkast 4. Ja, du er en sånn type, så trist da, så er du aldri 100% fornøyd med egen innsats. Nei, det er jeg ikke aldri. Jeg er det mange ganger, tenker jeg bare, nå er jeg terningkast 6. Ja, men vi er oppe og lukta på 6-eren, men så er vi også nede på 2-eren noen ganger. Ja, så blir det 4-snitt, ja. Ja, 4-snitt. Ja, så det gjorde vi, og i tillegg så har jeg vært en tur på fjellet. Ja, der var det mye snø, sto ikke på den, eller jeg sto på snøen, men ikke på i form av ski eller akebrett eller noe sånt. Jeg bare hvorfor liker du ikke å leke ut i snø? Jo, men jeg kan på en måte vokst forbi det. Jeg kan synes det er kult å sitte i solveggen, som noen kaller det. Ja. Sitte i solveggen og lese en bok. De fleste kaller vel det, altså det er jo solveggen. Det er solveggen. Men tror du, helt ærlig, hvis du finner et akebrett, finner en bakke, det ikke er så mange andre til stede og du begynner å ake, tror du ikke du vil le inni deg? Jo, jeg tror jeg vil kose meg, og jeg hadde faktisk tilbud om å prøve en sånn en såkalt snow racer. Ja, med ratt og det hele. Ratt og det hele, ja. Men, jeg kan forklare det, altså det er ikke akebrett, men det er altså en sånn utvidet utgave med noe jern på. Ja. Et sted mellom akebrett og snøskuter. Men det som gjorde at jeg takket nei, var fordi at i bunnen av bakken var snøen såpass dyp, og jeg hadde ikke lyst til å ha snø ned i skoene. Ja, for teiper du ikke rundt, eller? Altså, du vil nok trive, du er ikke en solveggende fyr egentlig, jeg tror du er en lekefyr. Jeg hører sånn ut på radioen i hvert fall, at du er en lekefyr. Ja, det gjør det, altså. Det kan tenkes, altså. Ja. Men også med bare på tampen, tuppen heter det, ja. Mm. For med at jeg så jo også en fantastisk fotballkamp i går. Ja, Arsenal slo Tottenham 5-2. Ja, det, ja, men det er litt ekstra interessant å slå Tottenham. Det er bare så mye mål i Premier League om dagen. Er det noe nytt som man har startet med de siste årene? Ja, det er litt spesielt i år at det har vært noen runder med veldig, veldig mange mål. Mm. Men det er jo det publikum liker. Ja, det er klart. Så du tror det er derfor at det er et konsekvent valg noen av keeperen har tatt, for eksempel? Jeg tror det er helt tilfeldig, rett og slett. Ja. Ja. Kombinasjon av gode spisser og dårlig forsvar. Ja, kombinasjonen er konge. Sitter meg gjerne. Kjempestory, kjempehelg for deg, for din del, Bjørte. Vil du kjøpe rettighetene til historien min, lage filmen? Ja, den, hvis jeg får det billig, så kanskje. Ja, oh yes. Hva skal du ha for de rettighetene? En rekebaguett, tenker jeg holder. Ok, vi går videre. Vi kan gå til deg, vi, Toremann. Ja, absolutt. Jeg har opplevd veldig mye av det samme, med dog på forskjellige steder. I forhold til Bjørte. Ja. Jeg var også i Trondheim, det er riktig. Og jeg var der og bare nevnte. Det er ikke noe som snakker noe særlig mer om det, for det blir stå innesluttet. Men så dro jeg også på hyttetur sammen med gode venner, blant annet deg, Steiner. Ja, dro på hyttetur, dro på hyttetur i bur. Å, bjelleklang. Nei, jeg elsker det. Ja. Jo, var på fjellet og gikk på langrennsski i valget mellom det som ble sett på så mye morsommere, altså såkalt alpint, hvor du får bare for nedover bakken. Så da valgte vi å gå bortover hvor det er litt bakglatt og sleipt og vanskelig. Ja. Men det føles godt når man er ferdig med det. Men dere tar jo ikke trapper, dere tar alltid heis, og det kan du jo gjøre når du skal trappe ned. Det er ikke riktig, jeg har sluttet med det, jeg begynte å ta trapper. Har du det? Ja, jeg har blitt mye flinkere til å trappe. Men det er ikke noe, altså det er ikke noe altså, ja, sånn sett, jeg har heisen opp på fjellet liksom. Vi på fjellet. Ja. Og så gikk vi bortover, men vi var en ganske bra stigning der. Du kan le og skratte solveggen. Vi gikk jo sammen med han kompisen vår som noen har sagt ligner på Harald Rønneberg. Og han har de samme trekkene, hvis man skulle karikere. Altså, han har kort, litt mørkt hår, og er kanskje, altså, kan minne på avstand litt grann om Harald Rønneberg. Ja, kanskje nesegrevet er i samme dimensjon da, som Rønnebergs. Ja, hvor lang avstand snakker vi om? Nei, på kanskje 150 meter, så vil du tro at det er Harald Rønneberg. Så hvis en sniper skulle være ute etter Rønneberg, så kunne det slags han da. Men de har heldigvis kikkertsiktet, så de ser sånn, der er han. Så legger man seg på hustaket, så ser man gjennom sniperskiktet, har han på kornet, og så er han, nei, det var ikke han. Ceasefire!
Rønneberg! Men hvem er det som vil skyte Harald Rønneberg? Ingen! Ingen! Det finnes nok en annen gærning der ute som har lyst til å skyte Harald Rønneberg. Det er alltid noen gærninger der ute. Det merker vi også, vi som er litt sånn, vi er jo radiokjendiser, merker noen gang at det er noen gærninger der. Føler du at det til enhver tid finnes en person i Norge som ønsker, å, at, ønsker deg død? Ja. Hører du litt samme selv? Hører du samme selv? Nei, jeg har ikke så mye å tilføye. Jeg var, gjorde mye av det samme som deg da, Tore. Hvilke følelser, hvilke tanker gjorde du deg rundt om? Jeg synes det var gøy å gå på ski. Jeg har fått nye ski, vet du. Så det var, bra gli. Jeg hadde ikke noen glider på og sånn. Jeg bare tok sandpapir på, og så tok jeg klina på noe blått. Ja. Og det synes jeg gikk greit. Ha, fy søren. Utover det så er du kjempefornøyd. Ja. Spiste dere ikke noe fantastisk? Jo da, spiste masse fantastisk. Men det ikke, vi kan ikke fortelle alt på radioen, eller? Å nei, det blir for privat. Det blir for privat. Ja. Ok, vi får inn spørsmål til kassa her, det er veldig bra. Kassa her. 1987 koderesepsjon, rrkrøllalfa.nrk.no. Du kan vinne en t-skjort i dag, hvis du er heldig. Til de som sender inn da. Vi skal høre Gotye og Kimbra. Dette her er Somebody That I Used To Know. P3. Dette er... Dette er radioresepsjonen. P3. P3. Ali med Before My Eyes i radioresepsjonen på NRK P3, og det er sikkert mange som har gledet seg nå, for nå vet folk at de har begynt med den vintesten på mandager, og det er det vi skal by oss ut på nå. Kan jeg bare si en liten ting først, apropos Black Keys? Sånn som ikke betyr svart fyr? Den betyr svarte tangenter, selvfølgelig. De du spiller til lung tung tung til lung tung tung til lung ting ting til lung ting ting til lung tung tung til lung tung tung til lung ting ting. Jeg tror det var Ebony det kaltes, men det var vist. Ja, man kan jo kalle det sikkert forskjellige ting, sånn som mange ting i verden har synonymer for seg, for eksempel mikrofonstativ, eller bare spåle, som noen kunne kalt det. Mikrofonpåle. Ja, det kunne vært det. Godt eksempel. Ja, men det var jo selvfølgelig... Det måtte en lyttermail til for at vi skulle skjønne at The Black Keys betyr svartetagentene. Ja. Men det kan gå til at det betyr noe annet også. Altså, for slang på gata i New York, at Black Keys heter... At det er svarte keyser, da. Pott, ja, eller pott. Pottkeyser, da. Pottkeyser, ja. De er ofte svarte. Ja. Kjør kjenning. Kjør kjenning, hei. P3. Ja. Aldemor, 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 Aldemor. Og til dere som kunne høre på podcast, dere vil ikke forstå noen ting nå. Nei. Men det er ikke, for dere får ikke mer jingle. Nei, det er sant. Det blir bare tre karer som roper Aldemor. Sorry. Jeg visste ikke at jeg ikke fikk mer jingle. Nei, men dere kan jo høre på live en gang da. Det er mulig det. Absolutt. Aller først så skal jeg være verdens proffeste vinsmaker. Og jeg skal åpne rødvin for å lufte den. Ja. Men det er altså hvitvin vi skal smake på først. Ja, for det er skrukork på rødvin, så... Ja, men det er proff til å gjøre det allikevel. Ja, ja, ja. Vi skal til en hvitvin som heter Blossom Hill. Winemaker... Nei, den er ikke ferdig. Altså, den heter... Nå skal jeg si hva den heter. Masse vin. Sorry. Blossom Hill Winemaker's Reserve Chardonnay BH California Ripe Melon and Apple Aromas with a Hint of Smooth Vanilla. Asch! Og det står altså nederst her, Carol A. Thorney. Jeg synes, for å være ærlig, Steinar, altså, jeg synes du skaper deg litt når du sier at dette er navnene. Altså, alle disse ordene er navnene. Ja. Akkurat som på Cola står det sånn, A product to the registered trademark of Coca-Cola Company. Man skjønner at ikke den heter det. Ja, men hva heter den? Den heter Blossom Hill. Det er jo ikke tvil Blossom om det. Blossom Hill, ja. Blossom Hill. Men Cardonnay, er det en sånn, er det en fellesbetegnelse på noe? Kanskje det er drue? Eller? Det er drue, ja. Kanskje det er drue. Jeg husker jo en veldig fin sang som omtaler Chardonnay, og den heter Ironic, og den er av Alanis Morissette. Alanis Morissette. Ja, for den er fra den franske snakkende delen i Kanada, faktisk. Ja, samme sted som Bruce Springsteen kom fra. Det gjør han. Bruce Springsteen! Men hun synger en sang som heter Ironic, og da sier hun It's like a black fly in your Chardonnay. Ja, det er ikke så vanskelig å pikke den ut. Så du sitter og koser deg med Chardonnay, ser for deg Alanis Morissette. Men hvorfor er det ironic? Fordi alle tingene som skjer i den sangen er ironic, men hvorfor er det ironic med en svart flue i Chardonnay? Jo, fordi du må se for deg at hun sitter og skal kose seg. Nå har jeg hatt en lang uke i arbeidsuke, jeg har vært og spilt og holdt på i studio. Nå skal jeg virkelig ta og slappe av litt. Ja. Sette meg ned med et glass iskaldt Chardonnay. Ja. Ikke iskaldt, men sånn avkjørt Chardonnay. Ja. Og så bare, å nei. Flue oppi der. De få som ikke ser ironien i det. Eller liksom på toppen av at det ikke er ironisk. Det er ikke ironisk, det er bare, nei, så irriterende. Isn't it annoying, ville jeg sagt. Ja. At sangen som burde hette annoying. Ja. Isn't it annoying?
Don't you think? Ja, men det er enig. It's like rain on your wedding day. Ja, for like rain on your wedding day heller ikke ironic, det er annoying. Annoying, ja, ja, skulle den sangen. Ja, den skulle, det var den opprinnelighet, men den ble for langt ord. Ja. Ok, jeg åpner Blossom Hill, ja. Ja, åpner Blossom Hill. Du trenger å lufte hvitvin, ikke sant? Nei, det er så pass. Har du ikke vinglass i dag, eller? Herregud, jo da, det er veldig useriøst. Jo, det er veldig useriøst. Vin, skikkelig fin. Jeg hører at det er plassglass. Men det er vin. Men det, altså, den beste vinen i verden, og den vondeste vinen i verden, vil fortsatt være den beste vinen i verden, og den vondeste vinen i verden, selv om det drikkes fra plassglass. Ja. Ja. Jeg kan fortelle at den som leder hvitvinsdelen av radioresepsjons internasjonal vintest er Alex Rosens Catarato Sicilia fra 2010, med bare 53,3 RR'er. Det er ikke så bra det. Denne lukter vår og frukt og... Fanns-Oldemor. Ja, Fanns-Oldemor, ja. Oldemor. Mm, det var kjempegodt, det. Mm. Det står at den skal være laget av de aller beste druene fra Kalifornien. Ja, det jeg synes var så deilig var at den var ikke så veldig tørr. Nei. Ja, men det var litt deilig også. Ja, nei, den er halvtørr. Er halvtørr den jeg tror den er halvtørr, ja, egentlig. Nå har jeg lært noe av deg. Ja, ja, ja. Men kjenner du den vaniljesmaken som den påstår at den skal ha? Mhm. Kjenner. Det gjør jeg faktisk, den gir en litt sånn avrundet preg på det hele. Jeg vet du hva, men det er lett dyr, å bære her. Jeg var lett å bære med. Lett å bære med. Jeg likte denne ganske godt, jeg. Ja, Blossom Hill, det passer veldig bra til creamy pastas, risotto og shellfish. Åh, jeg elsker creamy pasta. Mm. Ja, det er kjempegodt. Creamy pasta er godt, altså. Ja, men det står liksom aldri bare til å liksom drikke seg pære bakpå. Nei, this is for pear drinking. Du koster deg da det julekalender gikk... Ja, ja, ja. Du må ha ledd utrolig mye. Hansi, speak a little bit. Ja. Speak a little bit. Ja, fy søken. Det var ganske gøy. Stubber dance. Nei, det var god den her, altså. Ja, det var god. Det var lett, det var nesten som en juice mer enn en vin. Ja. Det står her at det ikke er lov. Druejuice? Det står, det er bildet av en gravid, flott, ung kvinne på baksiden her, som, med en strek over, rød strek over, for hun drikker vin. Ah. Det skal man ikke gjøre. Og jeg trodde det var en del av designet, at å ha gravide kvinner i designet. Det blir jo på en måte en del av designet. Ja, det kan du godt si. Mm. Men det er akkurat som strekkoden, er jo ikke en del av designet, det heller. Nei. Du sa ikke duvin. Hva sa du det? Du sa ikke duvin, du sa druvin. Jeg sa druvin. Jeg er klar til å gi noe... Jeg har ikke noen penn, jeg tror jeg er klar til å gi noe. Ikke være gæren. Skal du gi 100 ære? Nei. Gi meg en penn, dere. Men sant, den hadde litt mer... For jeg var jo veldig glad i den Blue Nun, jeg, dessverre. Eller det var feil av meg å være det. Men jeg synes den var veldig lettdrikkelig. Men den her er på en måte en slags sånn... Den har noe av det lettdrikkelig, denne her også. Ja. Lurer bare, skal jeg stoppe snart? Ja. Nei, fortsatt litt tillegg. Jeg mener, bare si at det var mer kvalitet over denne her. Så. Ja vel, ja, jeg tror ikke den er så dyr. Jeg kan godt prøve å gjette på pris også, men jeg synes den var veldig god. Mm. Kan jeg gi? Mm. Jeg gir 73. Oi, sånn. Herre, mann, jeg skulle gi akkurat det samme. Er det galt? 73! Jeg tuller ikke, 73. Yes. Vet du hva dere har satt der og skrev av? Nei. 41. Men du hater han? Nei, hater han ikke. 41 er jo på en måte bare, det er G-minus på en måte. Hvis du... Nei, G-minus må jo være, ok, jeg mener G-minus er jo sånn 49. Ja, da gir jeg 49. For okay, da G-minus er mye ganger. Ja. Ja, jeg skal regne litt på det. Skal jeg se hvor denne Blossom Hill Chardonnayen havner på lista vår, og vil den slå Alex Rosens Catarato Sicilia fra 2010? Ja, gudene vet. Eller de som er kjappe i hoderegning. Kan ikke du gøgle og se om du finner prisen bare nå? Ja, jeg gjetter. Jeg vet ikke. Men jeg vil gjette. Ja. 109 kroner. Jeg tipper 117. Ja, ok. Jeg vil ikke tippe på det. Vi skal høre Empire of the Sun, We Are the People, og snart skal vi smake på en meget rocka rødvin. Oh. Det er kanskje den mest rocka rødvin jeg har sett, i hvert fall. Mer rocka enn Sigurd Vongraven satt faktisk. Yes. P3. Dette er radioresepsjonen på P3. Oldemor. Jeg kan fortelle at denne Blossom Hill Winemakers Reserve Chardonnay fra Californias frodige stepper fikk 65 RR'er i hvitvinsdelen av radioresepsjons internasjonale vintest, og det betyr at den foreløpig har danket ut Alex Rosens Catarato Sicilia fra 2010. Bra dank! Ja, veldig bra dank.
blank 65 er det, altså over ja, nesten 12 poeng foran. Men dette med prisen blir jo litt interessant å se, Bjarte og jeg prøvde å gjette, og vi tror det en relativt billig hvitvin. Dere tror det, dere? Jeg tror 109, du trodde 120 eller noe sånt. Ja, 117. Ja. Det var helt nøyaktig. Ja, da det Tore som har vunnet, hvis, vi skal, hvis det noen konkurranse her. 96 kroner og 90 øre skal Pole ha for Blossom Hill Chardonnay. Ja, det kjente jeg, men det gjorde liksom ikke noe. Nei, nå, jeg synes det var kjempegod. Jeg er ikke noen sånn fyr som har guilty pleasures og sånt. Jeg synes det fjoller. Nei, du en enkel fyr, du. Det jævla usikker drittsekk hvis du har guilty pleasures. Ja, jeg kan fortelle at den som leder rødvinsdelen av vintesten er Doppio Passo Salento Primitivo 2010, italiensk rakker, med hele 81,3 RR'er. Vi har en veldig god erfaring med den, altså. Vel, ja. Men nå skal vi smake på noe som er, det skal liksom være litt rocka. Ja, det er forklar, veldig rocka. Vi har fått den fra Sverige, et brev her der står Hello. Hello, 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 hello. Hello, hello. This is Sweden. This is Sweden speaking. Yeah. Og den kommer fra Ronny Axelsson. Som Sveriges största fan av RR vill jag i detta tillfälle jakta skeka jag lite goda vinnare det på svenskt där. Ja, ja. Men Ronny han håller då till i Sverige i en liten by eller ett litet ställe som heter Kiel och det ligger lite norr för Karlstad. Jag tror det låg i Tyskland Kiel. Kielfärja. Jag skönjer hur tanken din vandrar nåt. Det är inte menar vara humor men jag tänker att om man går på Kielfärja tror man kommer till den lilla svenska byn Kiel. Men du har ju Lysekiel, inte sant? Kanske ligger i närheten av Lysekiel. Ja, jag kan gå till det. Jag ska bara läsa två linjer till. Vill inte tigga, men det är rätt så kallt i detta icke oljerika landet. Ja. Så han vill gärna ha en t-skjorta, det ska han få. Ja, ska det. Då måste han ansvar för det. Jag ska ordna ett ansvar för det. Ronny, tusen tack. Och vin vi ska smaka och som vi har fått från Sverige är Steinar. Det är Motorheads Shiraz. Alltså gruppen Motorhead har då satt namnet sitt på en Shiraz och det är en australsk vin. Ja. Sør-øst Australien är den ifrån. Rødvin, Wine of Australia. Det kommer altså ikke lenger unna Norge enn til der hvor denne druen vokser, Shiraz. Men jeg vet det er en drue, jeg er 100% sikker. Ja, det er dette tøffe dødninghodet til Motorhead som da preger flasken. Ja. Disse støttennene i metall. Ja, men jeg klarer ikke å slutte å tenke på vorten til Lemmy uansett når jeg hører om Motorhead. Nei. Jeg tenker at dette er saft fra vorten til Lemmy. Altså, det, altså du har vorten til Lemmy vokser ut, og så samler du kanskje 10.000 av de vortene, og så tråkker du det, og så får du vin. Ok, det har jeg egentlig tenkt. Jeg tenkte at man kunne melke vorten. Ja, det var kult det hadde. Ja, jo, mye kanskje bedre. Kanskje, ja. For det hadde, jeg har hørt at det går an å fjerne vorter med sånn, hvis du har sytråd for eksempel, ja, rundt, og så napper du den til, så får du med deg litt bitch advice, tror jeg, men det skal kanskje Nei, gå. Nei, jeg har hørt det av en doktor. En doktor, men det er ikke sånn at leger ikke driver med bitch advices. Dessuten kan han være doktor i for eksempel laksoppdrett. Ja, han er doktor i legeting. Ja, altså medisins shit. Ja, ja. Rygglege da, ikke nok, men han har vel sikkert tatt på noen vorter også. Du, skal vi smake, eller? Ja, la oss smake. Ta litt opp i glassene her. Selger de denne på Vinmonopol også? Ja, det gjør det faktisk. Oi, så vi må egentlig ikke helt til Sverige for å få tak i denne motorrede vinen. Lukter fruktig. Svært fruktig, nesten som gløgg. En litt lysere, eller? Nei. Lysere enn hva da? Nei, den er ikke. Helt kjempemørke. Burgunderaktig, spør du meg. Det mye forskjell på farge på rødvin? Det har jeg aldri tenkt seg. Er det det? Ja, det ganske stor forskjell. Ja. Det kan være denne her, for eksempel. Det mer sånn, sånn brun i fargen. Den var ikke så dum, den her. Den var ikke så dum. Jeg synes det var litt sånn... Jeg synes det er sånn stort julebord med mange inviterte. Jeg synes jeg det smaker. Og ja, sånn bedriftsopplegg. Vi kjøper inn mange flasker av denne her, for den relativt rimelig. Ja, og så det sånn at den kan alle like. Ingen brekker seg av denne vinen, for den ikke særlig krevende. Nei. Men det litt sånn krydderaktig smak. Ikke still spørsmålet, bare si at det er krydderaktig smak. Det er krydderaktig smak. Ja, for det bestemmer du om det er krydderaktig smak. Så du mener at dette er litt sånn rødvins svar på senkvelden med Thomas Harald, faktisk? Ja, hvis jeg skal legge humorvilja til. Ja, gjør det da. Og det gjør jeg jo, så vil jeg si at det er ja, folkelig, svært folkelig rødvin. Jeg tipper den er sånn litt sånn som Kinarps vinen, omtrent i så i lende, skal vi. Nå jeg ruller den litt rundt i munnen. Ja, det jeg synes den er god, den er likende. Jeg kjenner at det er en god kvalitet på den. Altså, ja. Det er ikke noe sånn møkkavin dette her. Jeg vet ikke om det er noe som heter det, men jeg synes den er innvin, men jeg synes den var veldig boring. Ja, litt boring. Boring, ja. Boring. Minus for boring. Ja. Jeg har skrevet ned tall, ja. Jeg har skrevet ned tall bak øret. Jeg gir 40 RR'er. Oi, skal så løpe ned, ja. Ja. Jeg gir 50. Ja, jeg gir 63 RR'er til. Oi, du synes det var så hensynsløst godt. Motorhead og denne Shirazen fra nevnte gruppe. Utrolig. Er det noe, jeg føler at jeg har glemt noe. Hvor min koster? Ja, jeg tror den koster 100 kroner. Ja.
Jeg tror sin motorrett, så tror jeg han koster 132. Det er vant, Bjørte. Det koster 149 kroner per det flaske på verdt. Det kongelige norske vinmonopol. Det kan godt hende at den ikke er verdt det. Vi får se hva resultatet blir. Vi lytter til Samsaya. Dette er Breaking Bad. Du hører på P3. Groruddalens egen prinsesse, Samsaya, var dette med Breaking Bad i RR, og det ble dessverre ingen topplassering for Motorhead Shiraz fra Australia, kun 51 RR'er i radioresepsjons store vintest, og det er milevis bak både Doppio Passo, Salento Primitivo 2010, og Unione Nero di Von Graven Barolo 2006, ja, den var god. Og den som heter Jul 2011, faktisk bak Kinarps bedriften. Er Kinarps altså, på tredjeplass? Ja, Kinarps er på tredjeplass, også da på fjerdeplass Motorhead Shiraz. Så det, Kinarps slo Motorhead, ja. det er litt rart. Jeg tror aldri Kinarps og Motorhead har blitt nevnt i samme setning tidligere. Nei, det kan jeg aldri. På julebordet til Kinarps er det sikkert to karer som jobber litt nede på lagret der som har snakket om Motorhead. Ja, det kan Men de har nok ikke brukt Kinarps i samme setning. Nei, det tror jeg ikke de har. Da er det vel egentlig tid for å gyve løs på denne kassatype post. Det stemmer, og jeg har blitt sånn skadet av at vi gjentar dette ordet tre ganger etter hverandre, eller vi gjentar det to ganger da. Ja. At hver gang jeg ser liksom noe sånn reportasje i Dagsrevyen om posten eller noe sånt, så er det sånn, ja, du sitter jo noe om postkassene, så må jeg tenke inn i huset. Det så jeg i den reportasjen. Det tror jeg mange lytter også som har den, ja, har den følelsen. Ja, det tror jeg, og jeg har også det der med at når jeg er ute blant folk og det blir nevnt postkasse og sånn, så må jeg jobbe med meg selv for å ikke si det høyt. Ja. Men må du jobbe med deg selv uansett, må du ikke? Ja! Vi må alle til hver tid jobbe med oss selv. Men så er det mange som spør på mail og sånn, hvorfor sier dere podcaster? Og det vil vi ikke si, det er hemmelig. De som vet det, de vet det. De som ikke vet det, de får spørre noen andre. La meg sparke en gang kassa da, når vi først er inne på det. Kassa. Og jeg skal ta et spørsmål som har kommet inn fra Ingrid og Mathilde. Ja, det var et godt spørsmål. Det var et veldig godt spørsmål, og de har skrevet, hva er det pinligste å kjøpe i butikken? Mm. Vi synes tamponger og ostepopp gjerne på samme gang, og grunnen til det er jo fordi at ostepopp lukter kvinnekjønn, ifølge mange, og tamponger hører hjemme i kvinnekjønn. Det lukter vel ikke kvinnekjønn av selve ostepoppen, men hvis du har spist masse ostepopp for hånd, og ikke brukt gaffel eller spisepinner, så får du kjønnslukt-aktig greier på fingrene mange. Da. Mener mange! Men du, det er ikke kjønn det lukter av fingrene dine, det er jo altså ass, er det ikke det? Ja, men kanskje det var det som folk bestemmer selv hva de ville skal lukte av sin ostepopp. Men jeg mener, jeg tror den generelle oppfatningen er at reker, ostepopp og alle de tingene der, de hører til liksom det er vaginale lukter. Hei, stopp pressen. Blåskjell og mye sjømat da. La meg, er dette kødd? Kødder dere med meg? Ikke kødd. Mener du at reker og ostepopp, altså reker, jeg mener at det er på, det lukter kjønn. Ja, for det er, mens ostepopp lukter da, for Guds skyld, altså rumpelukt. Vet du hva, jeg er tilbøyelig til å være helt litt enig med hello til rumpelukt. Har dere valgt å konvertere til rumpelukt? Ja, tenk å konvertere til rumpelukt. Jeg har alltid ment at ostepopp lukter, altså fat, altså plump. Altså avføring, eller? Nei, fat, the air. Altså luft som kommer ut bakveien. Nei, der tror jeg hele verden er imot deg, men kanskje de er ferdig med å... Det er jeg villig til å kjøre en survey på. Vi lører en survey på det. Jeg er ganske sikker på det der, at det er jo, det er kvinnelig kjønnsorgan. Altså, snakker vi om ostepopp? Nei, vi snakker om fingerlukten som du får på fingrene hvis du har spist ostepopp på hånden. Ja, det kommer av ostepopp, så det lukter nesten sammen. Men det er jo altså to jenter her som har sagt, som insinuerer noe ved at de snakker om at de synes det er flaut å kjøpe tamponger og ostepopp på samme gang. Ja. Fordi da kan han i kassa tenke sånn, ja, men jeg er helt sånn lamslått av å høre at folk synes at det lukter at det lukter liksom vaginalt av ostepopp, ja. For jeg har alltid ment hva jeg har vært, altså bakendens egen lukt. Det kommer vel fra da Eva, altså dama til Adam, skulle vaske musa si et ostepoppbasseng. Hei. Og så langt, nå kan vi, ja. og da sier Gud, ja, den lukta der kommer OLV aldri til å bli kvitt. Nei, omskrivning av en vits. Ja, altså, men jeg mener jo, altså, hvis man kjøper, for jeg tenkte hvis man kjøper tamponger og ostepopp samtidig, så tenkte jeg, at ostepopp er på en måte en billig utgave av tamponger. Ja, fordi de er porøse. Det sannsynligvis har ganske bra oppsugingsevne de også. Ja, det er sant. Men og da er det ikke så rart at etter hvert lukter ostepopp av fingrene dine, nei, og så videre. Ja. Hvis du skjønner den sirkelen. Jeg skjønner sirkelen. Men hvis vi skal prøve å fortsette å gå videre, ja, og ta et skritt videre, og svare på selve spørsmålet,
spørsmålet hva vi synes er pinlig. Mm. Ja, jeg, kan, jeg, veldig, jeg har et svar på det. Jeg, jeg også. Og det at alt fra ferskvaredisken og især kyllingvinger, som jo også det beste jeg kan kjøpe i butikken, er også det flauste. Mm. Og grunnen til det at jeg føler at de bak kassen skjønner hva jeg skal bruke det til. De skjønner at jeg skal løpe hjem så fort jeg kan, kaste meg ned på sofaen og spise kyllingvingene alene og i ensomhet. Men da tror du gjør det lettere for deg hvis du bare spaserer naturlig ut av butikken, at du ikke, ikke løper og er så ivrig og hiver i posen. Nei, det har jeg aldri tenkt på. Det, jeg tror du har betalt kyllingvingene. Når du har betalt hos de kyllingvingene, da er det bare å løpe hjem og spise. Ja, men det mener jeg. Og så er det sånn, også alltid så spør han, hvor mye kyllingvinger skal du ha? Og han vet jo at jeg ikke skal kjøpe inn til et firma, eller til at det skal være til andre, bare til meg selv. Men du gjør det likevel. Ja, og da sier jeg sånn, jeg tar en 5, 6, 7 hekto, 8 hekto. Og så tar han på, og så viser det at det sånn 750 hekto. Ta en kilo. Ja. Ta en kilo. Det må bare ta en oppdatering her, for det selvfølgelig, folk reagerer jo på det du nettopp sa, at du mener at ostepopp lukter fra altså kvinnens kjønn, og ikke fra kvinnens eller mannens rumpe. Mm. Det altså, det 100% opp... Møte. 100% hva heter det? Altså, oppslutning. Ja. Om at det ostepopp lukter ass, og ikke... Yes. Nei, det jo ikke jeg som har... Jeg, Mathilde og Ingrid er de eneste som har misforstått det. Og Bjarte da, som også var på samme dag. Jeg føler at hele verden snudde seg mot meg nå. Ja. Ostepopp lukter mer bak enn frem, står der. Enig med Basse. Marianne er enig med Steinar. Alle er enig med meg. Det er så lett å ta feil der nede. De fleste er antageligvis gutter som aldri har sett en naken kvinne i hele sitt liv. Ja. Ja, nå det faller på sin egen urimelighet det du sier der, nesten. Åja, det skjønner jeg ikke helt. Nei, argumentet. Fordi jeg har barn. Det jeg synes er pinlig å handle i butikken er for eksempel, jeg er sånn som liker å handle bare til en dag, men synes jeg bor sammen med, hun vil gjerne handle 3-4 og gjerne for en uke frem i tiden. Så hvis jeg har planer om at jeg skal ha en sånn gjeng kompiser hjem til meg og spille FIFA, så må jo jeg kjøpe inn mat i anførsel senere. Mat! Til et sånt arrangement. Snacks. Og da blir det snacks, potetgull, ostepopp, popcorn, noen nøtter, cola. Hva med kyllingklubbe kunne du kjøpt det? Nei, for jeg vil ikke ha gris på fjernkontrollene. Jeg må ha et sånt tørt snacks som du kan bare tørke av. Tørre snacks må du ha? Snacks, ja. Eller, og M-kuler. Gjerne fettfri også, da. Ja, men bare så lenge. Jeg har servietter som jeg legger ut på bordet også. Har du våt seriøt? Ja, det har jeg også, hvis du vil ha det. Men det synes jeg... For da går jeg inn Men, og da går jeg inn på butikken og kjøper sånn en og to bæreposer med bare snacks sånn på vei hjem, sånn i fire tiden da alle kjøper middag til seg selv det synes jeg pinlig, takk for meg, ha det bra kjempestory, jeg kjøper den historien her og lager filmen der kjøper du den og du synes det flaut samtidig? Ja, jeg gjør det. Hva er det du synes det flaut å kjøpe av denne? Nei, det første, den mest nærliggende er jo kondomen, men det kjøper jeg aldri ja, men, og da er man, da er likevel det som er det motsatte, eller grunnen til at jeg ikke synes kondomer er flauere enn kyllingvinger, er fordi at kyllingvinger det er trist, mens kondomer, da skal jeg pøke. Ja, det er sant. Ja. Og da kan folk og være trygg. Jeg skal pøke og være trygg. Trygg og pøking, du får det. Trygg pøking, skal jeg bedrive. Ja. Nei, jeg synes det er litt flaut å kjøpe korona, for det er ofte sånn en øl som forbindes med å være en kvinneøl. Ja. Så jeg er veldig opptatt av å undersøke at jeg sier sånn, du legger merke til at jeg ikke har noe lime med. Ja. For jeg er ikke sånn type koronadrikke, men jeg synes det er godt tørsteslukke, liksom. Ja. Så det kan jeg synes er litt flaut. Ja, nei, men den ser jeg, det synes jeg var godt argumentert. Ja, tusen takk for det. Ja, helt enig. Ja. Da har jeg tatt et spørsmål, jeg kan godt ta et til. Jeg kan godt ta et altså. Ja, vær så god. Ja. Vi skal holde oss i butikken, for det her kommer et spørsmål fra en som kaller seg Bilakerer Daniel. Hei, Bilakerer Daniel. Hei, Daniel. Medium, og han skriver, hva er deres grense for å slippe folk foran deg i kassakøen? Slippe folk foran meg i kassakøen? Hvorfor skal jeg gjøre det? Ja, men hvis du, for eksempel, du har veldig mange varer, og så kommer det en bak deg med en agurk, og så sier du... Og det er i hvert fall pinlig å kjøpe bare en agurk, og bare, ok, jeg tror jeg vet at du skal. Ja. Tomater da. Enda verre! I hvert fall en agurk og to tomater, for da vil det se som en kjempestor penis. Ja, alright. Maks tre ting, tre små ting som de bare har i hånden. De har, ja, ikke noe kurv, bare en sånn... Bugg, tobakk og et ukeblad, kanskje? Ja, sånn, ja. Da slipper jeg de foran meg. Ja. Ja. Men uansett, hvis du bare har en ting, for eksempel... Nei, det må jeg ha full bag eller full vogn. Full vogn ja. Jeg kan si så mye som at jeg vil aldri slippe noen foran meg uoppfordret, men de kan spørre meg om det er greit. Så hvis du står der med en full handlevogn, du snur deg rundt, og så står det da en pike der, for eksempel, i begynnelsen av 20-årene, bare et eksempel. Ja. Slipp forbi. Ja, men det er det jeg mener, så vil du ikke... Så, du får ikke ligge med det, bare fordi du slipper den forbi. Så må du spørre, hvis du står der med en pakke med tyggis, så vil du ikke sluppe den forbi uoppfordret?
Da skulle jeg vært utrolig godt humør, kanskje til og med litt brisen. For vanligvis er jeg utrolig sur når jeg alene og gjerne i butikken. Så nei, og det samme føler jeg bør gjelde for alle andre. Hvis jeg har så utrolig dårlig tid at jeg må komme foran noen i køen, så er det min forbannet plikt som mikrovarekjøper å spørre. Jeg er litt enig med deg også, men det som er mest irriterende da du ikke har lyst til å slippe folk forbi, det er når folk er liksom sånn i 60-70-årene og har bare to varer med seg, og så stiller de seg ved siden av deg i køen. For da skal de liksom de skal bare hinte og bare trenge seg forbi. Jeg vil gjerne ha et høflig spørsmål, eller jeg vil gjerne bare ta initiativet selv og si, vær så god. Men jeg liker ikke det å ha noe press på meg når jeg, hvis jeg handler mange varer, så jeg liker, og hvis de har få varer, liker jeg å slippe de forbi, sånn at jeg minsker mitt presse på meg selv. Ja. Hva slags, hva er det du kan gjøre feil da, i den situasjonen som gjør at du er så redd for dette presset? Nei, at det blir, at jeg føler at de står og venter på meg. Liksom. Blir du varm av det? Jeg kan bli varm av det, absolutt varm. Jeg kan også bli varm av det, jeg kan være redd for å glemme koden på kortet og sånne ting. Er det helt, glemme koden på kortet, det er umulig. Ja, men med veldig press på meg, så kan jeg glemme... 54... Nei, ikke... ikke si koden her nå. Sorry. Ok, da vet dere det, folkens. Det var jævlig interessant å høre. Det var litt interessant det der. Vi skal, sikkert mange som kjenner seg nå, vet du. Sikkert et par i hvert fall. Ja, i hvert fall et par. Vi skal lytte til Coldplay og deres enorme hit, Paradise, her i radioresepsjonen på P3. Du gjerne sende spørsmål, da. Spørsmål, da. P3. Dette er radioresepsjonen på P3. Og vi tøffer videre her i radioresepsjonen, og vi har fått inn veldig mange gode spørsmål og veldig mange dårlige, og vi prøver å velge ut de som vi synes er ordentlig da. Tore, har du lyst til å begynne nå? Ja, først skal jeg bare si at jeg må åpenbart lukte på ostepopp en gang til. Veldig mange er uenige med meg. Det er nesten i harnisk, Tore. Jeg har bare fått en støtteerklæring, så det finnes i hvert fall en annen fyr som lukter det samme som meg der. Men hva sier det om deg egentlig? Og, altså, det kan jo si noe om meg på samme måte som man ofte sier sånn, jeg lurer på om grønt er grønt for alle, eller om grønt er rødt for deg. At det er noe der. Da du lærte ordet promp, da du var liten, så trodde du det var noe annet. Ja, det trodde jeg. At promp for meg lukter da for eksempel veldig godt. Ja, det vet jeg at jeg ikke gjør fabrikk med. Men det kan jo variere veldig da. Ja, varierer veldig. Ja, det var et spørsmål, og det er fra Luftventil. Hei, Luftventil. Hei, Luftventil. Han eller hun skriver: dette er et diskusjonstema på hvert eneste årsmøte i hytteforeningen. Mm-hmm. Hvor lenge bør en elektrisk bom stå åpen? Mm. Kan dere hjelpe oss med et svar slik at vi kan diskutere interessante ting igjen? Mm. Og jeg skjønner jo ikke helt, er problemet at noen sniker seg med mens bommen står åpen? Hvis det er sånn hyttefeltopplegg, så er det nok det at det er privat vei, og det er mange som sniker og ikke betaler. Ja, jeg ville gjort var å gå for å slippe diskusjonstema, så kan man gå tilbake til manuelle bom igjen, at man må ut og åpne den fysisk, kjøre bilen forbi, og så lukke den igjen. Men da må du lukke den igjen, på en måte, da. Da må du lukke den igjen, men... dette her løser jo ingenting. Dette her gjør bare at folk kan kjøre gjennom, altså... Nei, du må ha nøkkel, er det du sier, da? Du må ha nøkkel, ja. Også, ja, hva er det du... Nei, jeg bare... Det er jo, på en måte, hvis du har en elektrisk bom, så, og du klarer liksom å stille din sånn at den akkurat lukker seg når bilen din har kjørt inn, det må jo være det beste, for da er det liksom ikke noe... Da er det ingen som kan snike seg. Ja, men jeg føler... Dette her holdt jo på å skje da vi kjørte på fjellet her i helgen, Tore. Ja, men det var fordi du insisterte på å prøve å smette inn på min billett. Ja, jeg prøvde... Men terskelen for å kjøre etter en bil gjennom en bom er mye lavere hvis personen i den bilen foran, som har betalt for bommen, er utenfor bilen, da føler jeg at det gjør vondere for den som skal bare liksom fise av gårde forbi. Ja, det er risikert til og med å kjøre på personen. Ja. Og det er jo alles interesse, og hyttefeltets interesse, at personen, altså den personen med nøkkelen, har jo da et eierskap til dette hyttefeltet, og ikke vil da at folk skal drive og kjøre inn gratis. Men jeg kan godt fortelle om min drømmebom, hvis det er noen som er interessert. Ja, selvfølgelig, fyrløs. Min drømmebom fungerer akkurat som tørkemekanismen i den automatiske bilvaskemaskinen. Altså, når bilen kommer inn, så ser den, er den en slags sensor, så den løfter seg over panseret, og bommen løfter seg over, opp på taket, ned bak på baksiden, og så ned igjen. Ja. Så du pakker på en måte bilen inn i bom. Men så for eksempel sånn som bommen på for eksempel da i parkeringsanlegget på Storo Center for eksempel da, det tror jeg en type bom som at hvis at du blir stående i midten og bommen går ned, så tror jeg bommen vil da bare touche så vidt taket ditt, og så vil den sprette opp igjen. Og da skjønner jeg ikke helt funksjonen til bommen. Bommen må jo knuse bilene som ikke kjører gjennom lovlig. Var det
Det burde vært en motorsag på en måte langs bommen som skjært seg ned i bilen, fordi da dette er straffen for at du prøver å snike. For den digre jernstangbommen som er på baksiden av NRK, den er bare oppe et visst antall sekunder, og så går den ned, for den har jeg nesten fått i skallen selv. Den er livsfarlig. Honda Civic Cabriolet du kjører? Ja. Men jeg skal være sagt, akkurat når det gjelder den bommen, så hender det noen ganger tenker sånn, ah, jeg lever bare en gang, og når den står åpen, så tenker jeg, nå løper jeg gjennom, og så må jeg klare meg! Ja, nei, jeg... Et visst antall sekunder, så går jeg for 12 sekunder på å holde. Ja, jeg går for manuell, 12 sekunder veldig lenge, men jeg går for manuell bom, eller så går jeg da for min drømmebom. Ja, jeg går for Tores drømmebom, ja. To på Tores drømmebom. Det skal ikke være umulig å lage, teknologien finnes jo allerede. Ja. Teknologien, hva er det som vi snakker om det? Jeg skal ta et spørsmål som kommer fra Ves Rolven Lund. Hei, Ves. Han er født i avtaltets år. Hei, Ves. Hva synes dere om at stumfilmen The Artist ble den store Oscar-vinneren? Blir dette for dumt med stumfilm i 2012? Ja, jeg blir i hvert fall umiddelbart så rasende som jeg aldri har blitt før i hele mitt liv. Ja. Når jeg så ikke traileren, men jeg så Birger Vestmos anmeldelse av filmen, hvor det er mange klipp fra selve filmen. Og jeg tenker sånn, hvis du er interessert i å se det her drittet her, så kan du bare leie deg en eldgammel stum drittfilm. Ja. Er det bare sånn lett, livlig pianomusikk, og så er det sånne tekstplakater? Nei, så gammelt er det ikke. Det er den generasjonen etter det. Hva er det for noe? Det er at man, hvis jeg ser deg, og så klipp til deg, og så smiler du blyg til meg, og så klipp tilbake til meg, så blunker jeg. Da har jeg sjekket det opp, hvis du skjønner. Åja, men det er ikke noe lyd på det blunket og sånn? Nei, det er ikke noe lyd på blunket. Det er musikk, og det er veldig mye stepping. Steppes utrolig mye, og det steppes fort. Jeg merker at jeg automatisk er skeptisk. Jeg har ikke hørt så mye om den filmen, bortsett fra å ha hørt at den er stum, og vi har funnet opp lydfilm her i verden. Derfor så blir jeg blir litt sånn sint og provosert av det. Ja, selv om jeg synes for eksempel da at det at Schindlers liste er i svart-hvitt, for eksempel, synes jeg fungerte veldig bra. Ja, det er helt enig. Absolutt. Ja, altså, det synes jeg er noe annet, ja, men dette med stumfilm, selv om jeg har hørt folk si at det er sagt med flere som har sett den, som sier den er helt fantastisk, må gå og se den. Har du gått München på deg, eller? Har ikke gått München på deg med denne filmen? Jo, noen har gjort det. Såpass bra, ja. Men, så jeg vil gå og se, men jeg er mega skeptisk. Mm. Men det blir på en måte som om at du skal, ok, noen aviser finner ut at de skal tilbake til de der settekassen og liksom gi ut det på gamle måten. Det blir ikke noe bedre, det blir bare dårligere. Jeg var faktisk på og så en sånn svart-hvit stumfilm på Chateauneuf her rett nedi her i gata her. Ja. Og da var det Lamb Chop som sto for på en måte musikken, altså de lagde musikken. Det var en ganske flott opplevelse. Men da fikk du vært på Lamb Chop-konsert i tillegg, så jeg følte at det var på en måte merverdig. Ja, men de spilte ikke Lamb Chop-låter, de spilte liksom musikk til den Sunrise etter den filmen. Åja, akkurat. Det var ordentlig. Nei, hva var spørsmålet egentlig? Spørsmålet var, det er ikke jeg som har stilt spørsmål. Nei, nei. Det var synes dere om at stumfilmen da blir en så stor Oscar-vinner? Jeg synes det er forferdelig. Jeg synes det er rart, for det første, men gøy for stumfilmfans over hele verden. Ja. Men jeg leste at jeg hørte noen som sa at han skuespilleren, han regnte ikke med å få noen sånn skuespillerjobber, eller han trodde allerede han skulle bli skuespiller, for han fikk alltid høre at han gestikulerte og hadde så voldsom mimikk, sånn at han kunne ikke fungere i vanlig film. Selvfølgelig foran det, for jeg har fått masse Oscar-priser, men jeg mener jo også at det å lage pastisjen, eller parodien på det som en gang var, er den enkle utveien når man ikke klarer å finne på noe ordentlig selv. Mm. Det er en generell regel jeg har. Det er jo også sånn her, folk som er så gamle at de jobber med stumfilm, at de ikke opplever den æraen. Mm. Det er jo som å lage en sånn film i 2012, det er som å gøgge de i tryn, liksom. Ja, så kan vi lage Oscar-vinner, vi bare, sånn som med den gamle teknologien. Helt enig. Ja, men du kan større på hodet. Hvis de lagde film på, jeg vet ikke når de begynte med lydfilm, ja, men det var sikkert før krigens dager. Mm. Hvor er jeg villig med dette? Nei, men du kan snurre på hodet, for du kan snurre på hodet og si at og tenke at, ok, for at jeg skal lage en skikkelig god up-to-date film fra 2012, så vil jeg bevise først for folk at jeg kan lage film fra grunnen av, at jeg kan lage stumfilm. Ja, men det synes jeg det er og for hvis man skal snu argumentet på hodet, så er det, jeg vil ha vært mer imponerende hvis noen på 30-tallet laget, jeg skal lage en film akkurat sånn som kommer til å se ut i 2012, og klare det! Ja. For å lage en stumfilm som ser ut som den kommer fra 30-tallet. Ja. Mm. Ok, vi synes ikke noe om det, er vel på en måte bottom line her? Ikke før jeg har sett den i hvert fall. Nei. Vi skal ta et siste spørsmål her, siste spørsmål. Nei, før vi tar musikalsk pause. Absolutt. Fra Arvid Rattlås, Twitter-sjamponist. Hei, Rattlås. Han har sendt en e-post fra sin Samsung Galaxy S2. Ja, det er ikke så mange jeg kjenner som bruker Galaxy-teknologien, som jeg kaller det. Det har ikke egentlig noe med spørsmål. Okay. Han lurer på hvilken tricepsøvelse synes dere er best? Jeg liker best å ligge
på benk, og så ha armene rett opp over ansiktet, og så da senke underarmene ned til hodet omtrent, og det vipper det bakover. Med en manual? Oi, ja, altså. Med en sånn en fast manual. Ja, sånn, ja. Sånn, og så, så den stangen kommer i panna, det omtrent. Ja, kommer i panna, omtrent. Mm. Hva er triceps igjen? Hvor er det? Det ser du. Det er bak der, ja. Okay, ja. Det er det motsatt av biceps, på en måte, da. Ja, ok. Ja. Vi får si det på barnespråk, sånn at du forstår det. For biceps vet du hva er. Ja, det vet jeg hva er. Det vet jeg hva er. Hva andre type øvelser? Jeg liker den, eller jeg har ikke prøvd den som du prøvde, Tore, men jeg har den som jeg trekker en sånn stang ned. Ned, ja. Med sånn snor og som går ned. Bruker ikke sånne rep som jeg har sett mange bruker, hvor det ser ut som du er en sånn gammel trell og drar det... Det, nei. Nei, bruker ikke grep, nei. Men vanlige armhevinger, da hjelper ikke det på de... Det er ikke triceps, det hjelper sikkert litt, det vet du, altså. Litt, hjelper litt. Jeg tar den, for jeg kjenner meg igjen, jeg har prøvd den der en gang, den der som Steiner så drar ned en stang. Så, ja. To på stang og en på huet. To på stang og en på huet. Team... Jeg synes det går greit, det. Jeg synes det går veldig fint. Det er jo mandag bare. Ja, ja, det er mandag bare. Vi skal høre Timmy med Show Me. P3. Dette er radioresepsjonen på P3. Foster the People med Pumped Up Kicks i RR på P3 med Steinar, Tore og Bjarte. Og vi får jo inn noen henvendelser innimellom som altså dere som hører på vil at vi skal gjøre forskjellige ting for dere. For eksempel lage en videohilsen fordi noen skal gifte seg, for eksempel. Eller kan ikke dere slikke på denne koppen og sende den til samboeren min, for han er veldig fan av dere, og så videre. Ja. Og nå har vi fått en henvendelse her fra en som heter Maren. Hei, Maren. Hei, Maren. Hun skriver her, syns min kjære samboer Kjetil Edvardsen fra Bodø, kunne fått en t-skjorte, ligger nå i Oslo under operasjon for nesen, altså neseoperasjon. Feil på nese? Feil på nese. Og han er da veldig skuffet over at operasjonen er midt under sendingen vår. Kanskje han har nesegrevskancer også, som er en gammel... Ja, hva er det? Du har jo hatt en del feil på nese selv, Bjørte. Ja, er det kanskje du skulle lagt under kniven du også? Ja, muligens, men nå føler jeg at det er ganske lenge siden sist. Ja, ja. Da har du de lengste harangene dine, at du plutselig bikker over i feil på nese. Men jeg tror at den feil på min nese skrev seg fra et sånn side-bieffekt eller senskade etter mykoplasmaen. Ja, det tror jeg nok, ja. Ja, at det var det som var årsaken. Ja. Men i dette tilfellet, hvis det er noe vi stemmer over om han med sitt nesegrev skal få en t-skjorte, så stemmer jeg for at han skal få det. Ja, men, jeg synes, altså, men kanskje det er bare en kosmetisk operasjon, at han liksom har hatt en nose job. En nose job, rett og slett. Jeg har mailet tilbake til Maren og spurt hva slags neseoperasjon dette er. Uansett, kjempeglad i deg. Du kommer til å bli en fantastisk pappa i april. Hilsen kjæresten. Det er ikke jeg som sier det. Det er Maren som sier. Han burde jo kunne få egentlig et altså, nesen er jo kanskje en av de få stedene på kroppen som ikke har et eget plagg. Altså, ørene har, fingrene har, munnen har også veldig lite, mens øynene har jo solbriller, vanlige briller. Ja, så solbriller er plagg. Ja, altså, det er mye godt. Men det vil si at nesen også er solbriller. Neseklype, da. Mener du at en solbrille er på en måte med å framhøve nesens skjønnhet ved å hvile på den? Du rammer jo på en måte inn nesen litt grann. Jeg rammer inn nesen, men det er jo bare en ramme øverst på en måte, da. Så jeg mener at du sa det rammer rundt hele fjeset, så hadde jeg skjønt det. Oppdatering her fra Maren, altså dama til Kjetil Edvardsen, som ligger under kniven på Ullevål akkurat nå. Jeg vet ikke om det er Ullevål, han ligger i Oslo i hvert fall. Ja. Neseoperasjon. Han har hull i neseveggen, skal tette dette igjen med en bit fra øret. Han bruker for mye kokain. Ja, oi. Ellers så hadde han ring i nesa som liten, og så ville han tette igjen ringhullet nå. Ja. La oss bare legge godvilja til og si at det går an å få hull i neseveggen uten å ha gjort dette. Ja, ellers så har Maren, har du, ja. Men det kan også være en misforståelse. Men så, la oss si det han slutta, da. Og så begynte nytt og bedre liv, han skal bli pappa i april. Ja, det kan jo være også at noen har misforstått, både pasienten og legen, og at de tetter igjen det ene nesebordet hans nå. Ja. Det vil så få være katastrofe. At du bare får hudlokk. Jeg føler jo at en øreflipp passer perfekt til å stappe inn i nesebordet. Og så sparkler du rundt, så får du bare liksom ikke... Sparkler, pusser, og så maler du grunner, og så maler du oransje. Med hudfarge, da. Er du gæren? Ja. Er du gæren? Ja. Jeg lykke til med nesegreiene. Det jeg synes jeg var litt morsomt. Ja, absolutt. Dette har ikke på noen som helst måte blitt et hilseprogram. Ikke tro det. Nei. Det er gøy når folk ligger under kniven. Det synes vi alltid er litt fascinerende. Så hvis du har en venn eller venninne som ligger under kniven, så kan du gjerne sende en mail til oss. Og det er viktig at de også er lytter av radioresepsjonen. Og viktig også at det er en sann historie. Ja, det er også viktig. Send bilder av operasjonen. Ja. Ikke fotomontrerte bilder da. Nei, ikke gjør det.
Alright, vi skal ta en siste runde med denne spørrespalten vår, der dere spør og vi svarer. Det er fortsatt mulighet til å få med et spørsmål. Du kan vinne t-skjorte i dag, og så skal vi selvfølgelig også ha dagen i dag, og i dag er det mye som skjer. Ja, det er sant. Du skal ha ansvar. Ja, kult da. Følg med i RR på P3. Dette her er MIA og Bad Girls. Dette er P3. P3. Yeah, MIA og Bad Girls hørte du der i RR. Og Bjørte, du har et spørsmål klart. Du har glemt deg til å ta det. Det kommer fra Stina. Hei, Stina. En dere kjenner begynner å fortelle en historie. Hvem da? La oss si det er deg. Ok. Med en gang hører du at vedkommende har fortalt deg historien før. Hva gjør du? Hører du den om igjen, eller avbryter du og ødelegger stemningen? Det kommer jo veldig an på hvor godt du kjenner vedkommende. Ja. Fordi jeg vet, det er en vi pleide å spise lunsj med her i NRK tidligere, som var sånn som fortalte en historie, og ofte gode historier. Ja. Thomas Seltzer. Ja, Thomas Seltzer. For jeg har inntrykk av at han møter så mye folk på sin vei, for han er, altså, driver med dette bandet, Trygdekontoret, og er overalt hele tiden, liksom. Men han opplever også så mye, og har så mange gode historier. Ja, han har veldig mange gode historier. Men så forteller han historie, og så hører han, og så kommer han kanskje en uke etterpå, så, ja, faen, det er det som skjedde, bla, bla, bla. Og så tenker jeg, denne historien har jeg hørt før, hva gjør man da? Ja. Jeg kjenner jo ikke han sånn, vi er jo liksom blitt sånn gode kolleger og kompiser aktiv, men det er ikke sånn at jeg bryter han ikke av. Jeg sier sånn, kanskje sagt sånn, ja, det stemmer, du fortalte det, ja, og hvis historien er god nok, så vil jeg gjerne at jeg skal fortelle den ferdig, for andre gang, det gjør meg ikke noe. Men sier du da at du sier, ja, du har den har du fortalt videre, fortsett, Thomas, du sier ikke det. Ja, det kan jeg gjøre, faktisk. Oh, ja, ok, ja, men hvis du, for eksempel, Bjørte, som jeg kjenner veldig, veldig godt, og du også, Tore, hvis dere forteller meg en historie, så sier jeg, ok, jeg stopper deg der, denne historien har jeg hørt før, veldig morsom historie, takk skal du ha. Hvorfor er du så nervøs for å avbryte Thomas Seltzer? Egentlig er du redd for at han skal banke deg, eller? Jeg er ikke redd fysisk for Thomas Seltzer, selv om han sikkert har en relativt sterk høyre arm. Ja. Bassarmen. Men det er jo egentlig bare for høflig. Ja, men det som er... Det som jeg trenger ikke være så høflig mot dere, liksom. Nei. Etter hvert, hvis det blir et problem, så er det veldig... kan det være lurt å vurdere og begynne å avbryte. Ja. Mens jeg synes er fascinerende med Thomas Seltzer sine historier, er at de er ganske like fra gang til gang, så han er ganske profesjonell i framførelsen av de. Han har de elementene, han vet hva som må være med, og så videre. Han har fire akter, liksom. Ja, fire akters. Men du, jeg må jo si at hvis jeg forteller en historie til dere, eller aller først skal jeg si det som jeg tenkte på aller først, det er at for eksempel hvis jeg har en historie som jeg vil fortelle dere, og jeg har spart den til morgenkvisten når vi møtes aller første gang på jobb, så er det sånn at det da hender det ofte at så kommer Tore kanskje først, så har jeg lyst til å fortelle historien med en gang. Da venter jeg til Steinar kommer før jeg forteller historien, sånn at jeg slipper å fortelle den to ganger, i hvert fall for deg som kom først. Da. Det er lurt å gjøre. Men sånn som den historien, det andre jeg skulle si, det er det at når du sier da, stopp, du har fortalt historien før, så synes jeg faktisk det er litt deilig også å bli fortalt, at jeg har fortalt den før, og kan da stoppe, i stedet for da føler jeg at jeg dummer meg enda mer ut hvis jeg forteller, legger ut hele greiene en gang til, og så sier jeg, jeg hadde hørt før. Men det er noen ganger så er det sånne historier som du forteller, eller dere begge forteller, som jeg vil gjerne høre en gang til. For eksempel, hvis jeg kan få en ønskehistorie nå, Gørte, og det er den historien om han som snøyt seg, vet du, på flyet. Ja, ta den, Gørte! Skulle til England, og han som satt siden av meg. Flyet var totalt utsolgt, holdt jeg på å si. Det var proppet fullt, var ikke mulig til å flytte seg. Han som sitter ved siden av meg på høyre side, han snyter seg. Hva slags type er det? En fyr i 50-årene stripet. Jeg hørte historie før her, altså. Man skulle tro det, men antageligvis var han en loner som bare holdt seg for seg selv, og ikke hadde noen til å på en måte rettlede han og bemerke ting. En som fyr, for han snøyt seg av full kraft i bare hender, uten noe lommetørkle eller noe, og så tørkte han seg først av seg bare på buksene, så gjorde han det en så gang til. På buksene? Jeg så snør, jeg hørte jo at du hører jo når folk snyter seg, og det fosser ut av nesen. Han gjorde det en gang til, og tredje gang, da var vi kommet opp i lufta, da gjorde han det en siste gang, og da strøyk han alt snøret sitt bak i håret. Gjennom håret.
gjennom gelé, som gelé. Som gelé, ja. Og jeg holdt jo på å kaste opp, og det var helt forferdelig. Åh, det er en drømmehistorie, og ja. Og der må jeg bare si at sånn, at det å høre historier om igjen, så hender det der, hvis man er på en måte i kjedelig lag, og kanskje gjerne med veldig gamle folk, så hender det at jeg lar de fortelle historiene, for de har det jo med å fortelle historier. Ja, for det fyller ofte, tid. Fyller tid, ja. Ja. Ja, for meg fyller det også tid, at jeg lar de nå fortelle den historien om igjen, for jeg har ikke noe annet å prate om. Det skal være litt påpasselig med det der, for det, veldig ofte kan jo det være et symptom på at de gamle lider av demens. Yes. Og er du selv, frykter du demens selv? Ja, jeg føler av og til at jeg har symptomer og tendenser på det allerede. Så jeg vet, mener du det virkelig? Ja, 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 jeg vet 100 kroner på at jeg kommer nå, ja, i hvert fall i midten av 60-årene til å vise og få påvist det. Det er helt sikker på. Ja. Det blir spennende. Da skal vi ta godt vare på deg, for det er jo veldig trist å se når de gamle får det. Jeg kommer til å utnytte deg, bare ta penger av deg og sånn. Ja, ja, ja. Lånte ikke du 500 kroner av Gjørte? Ja, jeg gjorde det, kanskje det. Ja, da kan du kanskje være den første P3-medarbeideren noensinne som begynner å lide av senilitet, for det vanligvis så skal man jo videre til andre voksenkanaler og sånn, men nei, du klarte å leve hele livet ditt. Rekker å bli dement før du slutter P3, det må være målet. Det må være målet, ja. Jeg skal ta et spørsmål her fra Christian Thoresen. Han er tydeligvis en fattig student, for han skriver her, har du noen gode tips for fattige studenter? Mattips for fattige studenter. Og det første jeg kom på er jo selvfølgelig dette fantastiske tipset ved å dra til litt store hoteller i tettstedet der du bor, eller der du studerer da. Ja. Og så drar du og spiser lunsj, nei, unnskyld, frokost der. Ja. Det er bare å møte opp litt tidlig, ha på deg litt sånn fine klær, ikke gå i disse der flanelldritt, studentskjorte drittet ditt. Ja. Ta på deg litt sånn fin dress og kanskje skjorte, så går du og spiser, og så sier du, unnskyld, er du gjest her på hotellet? Ja, 302. Og så, ok. Jo, ikke du og jeg, det er bare den 17. mai, 18. Jo, mai måned. Jo, vi gjorde det. Det stemmer. Men hva er det dere studerte da? Nei, vi hadde bare veldig fine klær, for det var 17. mai. Ok, så det var ikke helt identisk med denne historien da. Ja, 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 ja. Ok. Vi våkna på Continental sammen. Ja. Så, nei, vi gjorde ikke det. Jeg lukta ostepoppa alle fingrene da, for å si det på den måten. Alla gjør det nesten. Ja, vi lurte på om vi skulle bli kjærester, men så fant vi ut at vi er heterofile begge to. Ja, og det er å velge mellom om man skal bli kjærester eller få bli kolleger, altså en vanskelig spørsmål. Ja, du vet sikkert mye om det, Tore. Jeg kan ta et spørsmål, ja. Ja, ta det siste. Det er et spørsmål fra Paul. Hei, Paul. Hei, Paul. Paul stiller spørsmålet, når og hvordan tror dere synging oppstod, og hvordan tror dere det ble mottatt av de rundt? Det første jeg tenker på er at synging må ha oppstått når man for eksempel drev å holde på med noe. Mm. For eksempel i steinalderen, da, når de drev og prøvde å finne ut av ild, for eksempel. Da, bare for å ta et litt tydelig eksempel. Ja. Sitter der og liksom slår to steiner mot hverandre. Så. Ja. Bare, du tror ikke de var frustrert der? Så hørte du å synge når man er frustrert? Ja, men jeg var ikke frustrert, for han har akkurat begynt å plukke opp to steiner og slå til mot hverandre. Oh, ja, kan dette være noe? Og så er det en av de andre som sier sånn bam-ba-ram-ba-bam-bam-bam-ba-ram-ba-bam. Og så har du sang. Eller eventuelt at han sa, jeg hørte du holdt på å gjøre opp ild i går kveld, hadde problemer med det. Så hørte du Jonas sa, jeg har skrevet en tekst til deg. Vær så fleng. Bridge. Refreng. Vær. Da kom det kanskje en annen som bor i hulen her. Jeg har skrevet en bridge til deg. Så bare, hey, yes, jeg har funnet opp en låt. Ja, du har funnet popmelodien. Jeg har funnet popmelodien. Hva tror du, Tore? Jeg tror at jeg føler at det var litt sånn som i Life of Brian, ja, at de begynte liksom å snakke først når de hang på korset, for eksempel. Og så etter hvert så begynner de å synge Always Look on the Bright Side of Life, for eksempel. Ja, eller den sånn som jeg ofte gjør hvis jeg slår meg, eller dette jeg har lært av mutteren, for hun... Fy faren min er brandmann? Ja, ja, og så er det sånn... Fy faren min er brandmann, brandmann, fy faren min er brandmann. Det tror jeg det var måten den oppstod på. Så da i steinalderen, når de satt og slo to steiner mot hverandre for å da prøve å skape ild, så klemte tommeren sin, så sa han, fy faren min er brandmann, og sånn oppstod også språket. Ja, men jeg tror også at det kan være at det er en av... Litt rart kanskje akkurat med brandmann-greiene. Det betyr jo da at fy faren min er brandmann er et av verdens eldste musikkstykker, og derfor håper jeg det skal settes opp i operan til høsten. Da skal i hvert fall jeg komme og se. Jeg tror du skulle si brandmann, verdens eldstyrke. Ja, nei, det tror jeg ikke. Det tror jeg ikke. Det er litt rart at han... Fy faren min er prostituert, som var det første med de sang, for det var det jeg verdens eldstyrke. Men bare understreke det at jeg er klar over at det er litt rart at en som prøver å finne opp illen skulle si faren min er brandmann. Noen som slukker branden, liksom? Ja, og ikke har funnet opp en gang. Ja, det er sant det. Jeg tror vi skal runde av der, gutter. Vi takker for alle som har sendt inn spørsmål i dag. Noen av dere vil få en t-skjorte i posten. Hvem det blir skal vi finne ut av i løpet av de siste 20 minutter av denne sendingen. Hvis du ikke har sendt inn navnet ditt, adressen din og størrelsen på t-skjorte, så kan du ikke vinne. Så hvis du har lyst til å vinne, så kan du gjøre dette nå. Galskap. Ja. Vi skal lytte til Donkey Boy, City Boy. P3 Dette er Radioresepsjonen.
Radioresepsjonen på P3. 27. februar skriver vi i dag. Det er den 58. dagen i året. Det er 308 dager igjen av året. Det er ikke så mye det, da. Velkommen til dagen i dag. Tusen takk. Takk. Gammel overtro i Norge tilsa at ser du en hare i dag, så spytt etter den og snu. Og det er her jeg begynner å bli skeptisk til Wikipedia, for dette er sånn, jeg føler igjen at det her er sånn som noen kan gå inn og legge inn, fordi de vet at vi står på Wikipedia om dagen i dag, legger de inn sånn, her, sånn tull som dette er. Men i hvert fall da, så står det på Wikipedia, gammel overtro i dag, tilsa at du har, ser du en hare i dag, så spyttet den og snu. Kunne vært kult å få vite et par ord om årsaken også. Ja, det står det ikke noe om, men det betyr... Går du kan klikke videre på lenken? Nei, du kan klikke videre. Ikke på hare engang? Nei. Da får du vite masse om hare. Harus caninicus, en art... For det ligner. Å møte en katt eller en gammel kjæring i dag, og også uhelsevarsel. Spytt etter kjæringen. Altså, nei, det står ikke. Nei, nei. Men det kan du godt gjøre da. Hvis du klikker på kjæringer, kjæringus, damus, art av menneskus, bitchus, bitchus. Smellus av fostipoppus. Bakus, ikke forus. Ja, det er sant, okay. Da vil Wikipedia skrive et anmerkning. Dette er uensyklopedisk, lukter... lukter ostepoppa. Ditt er det stridige samordet, det lukter ostepoppa. Bakus eller forus? Bakus. Klikk på bakus. Bakus, endetarmus. Ostepoppus. Dette blir for morsomt verden, for meg. Verden gjør seg selv en bjørnetjeneste ved å... å ha latinske navn sånn i bunn, for det er så fjollete. Og det er det samme også, sånn, klikker på hodepine, hodepinus, vondtus. Bare for faen noe tull. Bruk Pinex, fortus. Ok. Der har du det. Vi, høyre nedus i sengus. Jeg vil så si her en ekstra stor hallo og hei og gratulerer til Laila og Lill. Hei, Laila og Lill. Hei, Laila og Lill. Hei, Laila og Lill. Vi har nemlig navnedag i dag, og den må jo feires selv. Klipp på Laila. Lailus til Lailus. Lailus, Lailus. Navn av typen menneske. Men jeg kjenner Cowboy ingen. Laila, kjent Laila. Cowboy, Cobus, Cobus. Ja, hva er, om jeg kjenner noen som heter Laila, det tror jeg ikke. Kul info. Nei, men jeg trodde det var en tradisjon at man snakket om at man, Lill kjenner heller ingen som heter. Jeg hadde, jeg har kjent en som heter Laila. Ok. Thor Bjørklund søkte i 1925 på denne dag patent på ostehøvelen, mine damer og herrer. Yes, Thor Høvelen Bjørklund. Bjørklund, ja. Rart ikke heter Bjørklunds høvel, for eksempel, eller Thorhøvel. Thorhøvel, da. Ja, yes, nei, men det er jo helt utrolig at han sendte den i dag. Når er det den blir godkjent da? Kommer det også på en senere artikkel? Nei, jeg vet ikke jeg, men han har i hvert fall ordnet det. Men det er også, mange i Norge tror at ostøvel er liksom sånn, å, det bruker du over hele verden. Mm. Men i hele verden så har de funnet opp noe som heter altså ost i skiver, ferdig oppskåret. Ja. Og de har ikke brukt noen ostøvel for å skjære opp de ferdige skårene der. Altså. Merkelig nok. Ja. Merkelig nok. Kniv har de brukt der, tror jeg. Ja. Og jeg har heller aldri sett en ostøvel i USA. Nei, jeg har vært på mange, mange reiser i dette landet. Det har vel noe med at Norge er for svake på salg og markedsføring. Mm. Altså, det skulle ikke være noen grunn til at man ikke skulle klare og skape et miljø med faste og hele oster som ikke er i skiver, og da salg av ostehøvel. Nei, jeg synes de burde prøve på det. Kan du for eksempel kunne man solgt da en ferdig ost hvor du fulgte med en ostehøvel? Ja, for å sette i gang salget liksom. Ja, for å sette i gang salget. Men de har liksom ikke Norvegia eller sånne oster i utlandet? Sånn, Norvegikus ostus. 1943, vi skal til krigen, og det, i dag så, på denne dagen 1943, så sprenges denne tungtvannsfabrikken på Vemork på Rjukan. Da det holdt på oppe på Rjukan der i ukesvis, da, med å bære dritt og trene off av meg. Og i natt så snek de seg opp da, opp til dette tungtvannsanlegget, og sprengte hele dritten. Det ble ikke borte. Nei, det var det ikke. Det tok jo ikke så innmari lang tid før driften var i full gang igjen. Men det liker ikke vi å snakke om her i Norge. Nei, det skal ikke vi snakke om. Deporterte jøder og koste oss vi. Ja da. Ja da. Ja, det var egentlig det, det var egentlig jeg hadde. Det, ja. Det er ikke noe som er død eller født på denne dagen. Ja, for det er det mest sannsynlig. Ja. Det er det mest sannsynlig. Løpende, det finnes en dag i året hvor det ikke er noen som er død eller født. Ja, det hadde vært deilig. Svaret er nok nei på det. Svaret er nok nei på det. Men ikke noen kjente, liksom. Nei. Nei, hva? Kronprins Kronprins Olav hoppet for første gang i Holmenkollen i 1922. Har han hoppet i Holmenkollen? Ja. Ja, skihopp. Hopper ikke lenger nå, for å si det sånn. Hopp ikke kuss. Nei, jeg trekker meg tilbake. Vet du hva? Gjør det. Slapp av litt. Og vi kurer den litt alle sammen. Vi lytter til Susanne Sundfør, hennes kliss nye single. Ja, den er dritfin. Har du hørt den? Vittig fin, ja. Kjempefin låt. White Foxes. Altså, White Foxes. White Foxes. White Foxes. White Foxes. Du hører på. P3. P3.
Det var den kliss nye låta til Susanne Sundfør, og den heter White Foxes, eller den heter White Foxes. Mm. Og du hørte den kanskje for første gang i radioresepsjonen. Det er litt sånn gøy at den har vært sånn premiere. Hvis jeg hadde kommet fra for eksempel Mexico, rart å tenke på at jeg skulle komme fra Mexico, men det kunne jo fort skjedd. Pedro! Hello, Pedro! Pedro Zagorini, for eksempel. González. For eksempel. Det er ikke så viktig i forhold til historien, men det er så ville jeg tenkt, hvis jeg så vidt hadde hørt om Norge, så ville jeg tenkt sånn, sånn musikk lager de i Norge. Det er norsk musikk. Jeg tenkte vi skulle stoppe deg, for jeg har hørt historien før. Men, Nei, vi har aldri blant den. Jeg vil bare si at jeg liker den gule foksen best. Nei, ok. Faen, jeg må knuse det nå. Fy søren. Jeg må ikke menneske i faen. Nei, jeg synes det var ordentlig. Selv liker jeg Bixon Ox. Ja. Ja, jeg liker den Rush, jeg. Husker du den? Ja, det er jo ikke samme familie. Det var en sitt Rex også. Ja, men det sluttet de med, tror jeg. Bixon er ikke så all verden, altså. Noxen er ordentlig. Noxen, ok. Noxen er den beste, synes jeg. Bedre enn Fox? Ja, faktisk. White Nox, det hadde vært en morsom titel. Ja. Nå er vi tomme, vi. Ja, vi er tomme. Det passer bra. For vi skal si det som under t-skjorte, og de heldige er Mari Sæter Hestflott. Hun har vunnet en ekstra smål t-skjorte. Jeg kan ikke være stor jenta det. Og så har vi Niklas Grønvold, Bompebjørn, han har vunnet en t-skjorte. Og det har også Thomas Igelkjønn. Igelkjønn, altså, har vunnet en... Han skal 3XL. Det er greit. Hva slags kjønn er det? Hva lukter du av det kjønnet der, altså? Det var ikke meningen av å gjøre noe kjønnet. Ja. Unnskyld navnet ditt. Greit. Vi setter i gang sjokkmaskinen. Den som får sjokk. Det er vel jeg som får den. Ja, hvis Tore får den i dag, så tror jeg vi må ha maskin. Ja, så må vi ha maskin på service. Det må vi. Ah, jeg tror vi får den i dag. Jeg har ikke det i dag. Ikke galt. Det er noe galt. Det er noe galt. Nei, nei, nei. Nei. Da har vi ikke noe annet. Vi knuser ikke den. Jeg vet ikke meningen å ta to min. Gi meg den pistolen. Nei, det er ikke snakk om noe annet. Hvorfor det? Skjøt meg to ganger, du skal få en kule tilbake. Jeg trodde ikke det var noe vondt. For utlignende. Nei. Gi meg den pistolen. Det er ikke med. Nei, jeg er tom. Ja, så da pakker jeg ut det geværet. Nei, vi gjør ikke det. Det ligger her, det. Dette må vi gjøre. Nei, vi rekker ikke det. Vi rekker det. Jeg har masse tid. Nei, vi rekker ikke det. Vi skal få skyte meg en gang i morgen, Tore. Det er greit. Jeg skyter to ganger i morgen. Nei. Ja, hvis jeg taper i morgen, så. Du rekker ikke det. Det er masse greier. Bare begynn nå. Vi skal høre... Det er pakket utrolig mye. Ja, den er pakket veldig... Jeg vet hvor godt den er pakket. Vi hadde ikke vært med Citronium. Derfor den innpakkingen. Det er mye som må forklares. Jeg beklager. Jeg trodde ikke det kom noe første gang. Jeg skyter tre ganger i morgen. Tre? To for å holde? Etter oss, popsalongen her på P3. Vi runder av med Foo Fighters. Dette her er Rope. Hi, Du hører nå en podcast fra NRK P3. Hent flere podcaster fra NRK på nettsiden nrk.no/podcast. NRK P3.